Dette er podkasten for deg som liker å sitte på en herlig strand en solskinnsdag med en kald drink, og så ta nevene ned i sanden og gni sanden ut i øynene, for den skal handle om ideologi. Blir det noe velger av dette, og det blir det jo mest sannsynlig ikke. Jeg heter Stefan Heggelund og sitter på Stortinget for Høyre. Og i dag har vi en kjempeflott gjest i Heidi Nordby Lunde, som for en uke siden, to uker siden, ble valgt til leder i Oslo Høyre. Gratulerer. Jo, takk for det. I tillegg så er det jo sånn at du sitter i arbeids- og sosialfraksjonen på Stortinget, og vi ble jo valgt inn på Stortinget samtidig. Det stemmer. Så gratulerer. Takk. Med det også. Og vi skal snakke om liberalisme og ideologiske avvik i Høyre, som jo du er, Heidi. Men før det så skal vi bare begynne med litt aktuell sak. Og det er en så aktuell sak at den er ikke mer enn en måned gammel eller noe sånt nå. Og det er om språk. Fordi vi har fått et nytt universitet i Norge. Det ligger i Oslo. Det var en høyskole som het Høyskolen i Oslo Akershus. Nå heter den OsloMet. Bindestrek eller tankestrek, Storbyuniversitetet. Og det er det jo noen av oss som har reagert på at det heter, og tenker at hvis ikke engang en offentlig, altså en utdanningsinstitusjon som er offentlig, kan ha et norsk navn, ja, da har vi i hvert fall tapt kampen mot engelsk som tar over språket vårt, eller hva sier du, Heidi? Altså, jeg må innrømme at jeg liker tanken på å ha et navn med ambisjoner, da, at man skal være Metropolitan University, eller hva de skal ha. Men det er ikke så lenge siden jeg avsluttet å se Breaking Bad, så jeg tenker liksom ikke noe annet enn Oslo Meth. Nei. Når jeg hører navnet. Men så synes jeg at det er kanskje litt sånn tapt marketingstrategi de har der, for de kunne jo også bare hatt, brukt det motordet som vi har hatt det siste halvåret, med METO, eller MeToo. Ja, nei, ja, nettopp. Så hadde de hatt hashtaggen. Da hadde de hatt hashtaggen med en gang, ja. Eller emneknaggen, unnskyld. Emneknaggen. Men hvorfor er det viktig, hvorfor tar jeg det opp her i denne podcasten? Jo, fordi at det språk er en, som konservativ, så mener jeg det er en utrolig viktig kulturbærer, og det har vært identitetsbyggende for nasjonen. Og dette er, altså jeg holder på å si, dette landet er nesten bygget på språkdebatt. Det har vært så mye debatt om språket vårt i Norge, og det har vært viktig i forbindelse med nasjonsbyggingen. Og derfor så mener jeg at vi må kunne aktivt prøve å ta vare på det. Og så visste du det, Heidi, på Stortinget her for noen år siden, altså det vil si på 50-tallet eller noe, når man skulle... Den gang du var ung. Ja, når man skulle endre talsystemet, man skulle gå fra å si 43 til 44 og sånn, det var jo debatt her. Og da var det jo en som foreslo at man burde kanskje si 20, i stedet for 20, altså 2-10, 21, 22, 23. Og det sa de da fra Stortingets talerstol i debatten. Altså, dette er de levende språkdebattene vi har hatt. Og så kommer da Høyskolen i Oslo Akershus og bestemmer seg for at de som norsk utdanningsinstitusjon, de skal ikke ha et norsk navn, de. Det reagerer jeg på, og da lurer jeg på. Jeg klarer liksom ikke å se på den kampen som tapt. Er du med, Heidi? Skal vi kjempe litt? Det er vel ikke der jeg tenner faklene og tar med høygaffelen og går i gaten, nei. Det må jeg innrømme. Men igjen, altså, jeg synes det er litt underlig valg av navn. Men som den liberalisten her, så tenker jeg, ja, jeg har meninger om det, men har jeg tenkt å gjøre noe med det? Nei. Og det er nettopp, og det er da. Da. Jeg synes du oppsmørte liberalismen på en utrolig fin måte, for det er det vi egentlig skal snakke om i dag. Vi skal snakke om at du er et ideologisk avvik i Høyre. For du er liberalist, alle vi andre, vi er liksom konservative, eller liberalkonservative, men du er liberalist. Og det har jeg lyst til å snakke om, hvorfor er du det? Hva er det med, du har alltid vært liberalist? Ja, altså når er det man begynner å sette ord på hva man er? Altså jeg husker at da jeg gikk på ungdomsskolen, så følte jeg at jeg hadde ideer som ikke alle andre delte, og så var jeg veldig opptatt av rettferdighet. Med rettferdighet og det at folk kunne være seg selv uten at andre skulle dømme dem.
Og da fant jeg vel liberalismen, eller når noen da begynte å beskrive liberalismen for meg, så synes jeg det var det som ga uttrykk til det jeg sto for mest. Mm. Men jeg har jo litt sånn tanker om at når Høyre forsøker å kalle seg liberalkonservative, så er jo det en underminering av sitt eget konservative jeg, fordi at det er på en måte å ikke modernisere begrepet konservativ. Ved å si at, oi gud meg, nei, vi hater ikke kvinner eller homo lenger, så da bare slenger vi på liberal foran konservativ. Og det synes jeg kanskje er en feig måte å ta en ideologisk debatt på, i stedet for å modernisere og legge nye begreper inn i konservatismen. Mm. Men så er jo også konservatismen selvfølgelig et idésett som oppstår samtidig som liberalismen, og vi har jo mange fellestrekk. Mm. Og selv om jeg synes at den ideen om å bygge samfunnet nedenfra er en grunnleggende liberal idé, så deles jo den av konservative. Ja. Men hva er de, vil du si, er de viktigste tingene, holdt på å si, som du vedkjeder deg ideologisk da, som liberalist? Det er respekt for individet og individets ukrenkelighet. Ja. Og at når vi bygger både staten og rettsstaten, så har det et hovedmål, og det er jo egentlig om å verne om individets frihet. Og legge muligheter til alle, som også Høyre har som slagord. Men de mulighetene er det ditt ansvar å gripe tak i og gjøre mest mulig ut av. Mm. Det kan ikke staten gjøre for deg. Nei. Men du har jo en del, altså, hvor bred er egentlig den liberalistiske tradisjonen? Fordi at jeg vet jo om et par liberalister i dette landet som vil omtale deg som en helt vanlig sosialdemokrat. Du er jo for gratis utdanning og så videre. Det er ingenting som heter gratis utdanning. Nei, det er skattebetalerfinansiert utdanning. Den tar jeg selv kritikk. Ja, den tar jeg på min kappe. Men ja, du er for skattebetalerfinansiert utdanning. Ja. Og underlig nok, det var også Adam Smith. Ja. Som først og fremst var en moralfilosof og ikke en økonomisk filosof, selv om han da, man sier jo at han er markedsøkonomiens far, men det er jo fordi at han beskrev de mekanismene først. Mm. Men selv om han da beskrev markedsøkonomi, så var jo ikke han en sånn som gikk inn og sa at alt skulle være markedsøkonomi, vi skulle ikke ha noe statlig ansvar eller noe stat i det hele tatt. Så han mente jo blant annet at grunnleggende utdanning var noe av det man kunne drive med. Mm. Sånn sett så kan du si at da passer jeg godt inn i liberalismen, men jeg kjenner jo de 3, 4, 5 du snakker om når du sier at du ville klassifisert meg som sosialdemokrat, og da vet jeg ikke om det er jeg som er avvikeren, eller om det er dem. Altså, jeg tror det er dem som er det. Men nå har de har sitt eget parti også nå, liberalistene. Ja, hvis du skulle holdt foredrag for liberalistene, hva ville du egentlig sagt? Altså, hvordan ville du beskrevet din liberalisme for dem? Bare apropos det du sa med Adam Smith, jeg hørte på et samferdselsseminar i Høyre at han også var veldig opptatt av samferdselspolitikk. Vi kan bruke Adam Smith til alt, for det er ingen som har lest boka. Alle kan referere til, men ingen har egentlig lest. Nei, men til liberalistene så vil jeg først og fremst takke dem for at de er der, for jeg synes det er kjempefint å bli trukket litt i når det gjelder både liberalistiske prinsipper og prinsipiell tenkning. Mm. Men samtidig så tenker jeg på, altså, hvorfor er jeg i Høyre mens de er i et eget parti? Mm. Vel, det er vel fordi at jeg på et eller annet tidspunkt tok valget mellom om jeg skal være en ideologisk munk eller en vanlig kristen. Mm. Altså, hvis du er religiøs og velger munk, så velger du jo veldig rent, prinsipielt, du har et forhold til Gud, og du dedikerer hele livet ditt til det, og bor i en bygning langt utenfor folk, og gudene vet hva du driver med. Eller er det kanskje akkurat det gudene vet? Det er det de gjør, ja. Mens er du en vanlig kristen, så opererer du innenfor vanlig samfunn, og prøver å påvirke der, og det er vel sånt forhold jeg har til liberalismen, og min egen liberalisme i Høyre også. Jeg har i utgangspunkt et grunnleggende liberalt grunnsyn, og har forhold til prinsipper, hvor jeg mener at prinsippene er det som kan gjøre deg bedre pragmatisk også. Mm. Mm. Fordi i stedet for å komme med ferdig kompromisser, ideer eller løsninger til bordet, så kan du gå ned til prinsippene og se hva er det vi egentlig ønsker å gjøre. Mer personlig frihet. Mm. Ok, hvordan kan vi oppnå det innenfor denne saken her? Da gir det kanskje flere løsninger hvis du bare forholder deg til prinsippene, enn om du kommer med en ferdig kompromisset løsning. Mm. Så jeg mener at ønsker du å påvirke, så må du også kunne være en del av der hvor påvirkningen skjer. Mm. Derfor sitter vi på Stortinget, Stefan. Det er derfor vi har valgt å ha det livet vi lever, men jeg synes det er kjempefint om det er noen som trekker i oss i andre retninger også. Ja. Du var litt inne på det i sted da du snakket om at
i hvert fall, altså, du snakket om at konservatisme og liberalisme på en måte oppstod samtidig, og da det jo sånn at konservatisme er jo veldig forskjellig, litt avhengig av hvor du i verden, altså amerikansk konservatisme ser ganske annerledes ut, eller kan i hvert fall gjøre det, enn det en norsk konservatisme vil gjøre da. Og det er jo slik at nordisk konservatisme har jo hentet veldig mye også fra den liberale idétradisjonen, men og da skjønner jeg at du føler deg veldig hjemme i Høyre når det tilfelle, men også hvordan er det for deg å være liberalist i Høyre? Opplever du at vi et parti som har den ideologiske takhøyden? Blir vi for snevere noen ganger, eller ja, hvordan oppleves det for deg? Ja, du begynte med at jeg nylig valgt som leder av Oslo Høyre, og den så jeg ikke komme, må jeg innrøve. Men jeg har hele tiden fått høre, så lenge jeg har vært aktiv i Høyre, at hvordan kan du tidligere, med bakgrunn fra Fremskrittspartiets ungdom, med politisk aktivisme, med å definere deg inn i, som liberalist, eller ha et liberalistisk utgangspunkt. Og der mener jeg at, ja, selv om jeg får høre det mye, så blir jeg jo tatt godt imot. Mm. Har jo blitt lyttet til, har fått gjennomslag, har skrevet inn deler i programmet som jeg veldig fornøyd med, men som veldig usynlig, men som går på enkeltindividers rettigheter. Mm. Så jeg mener jo at Høyre nettopp har det mangfoldet og den takhøyden som trengs til å gjøre oss til et spennende parti. Mm. Det kanskje ikke så synlig utenfra, jeg tror det må være litt innenfor. Det litt synd at vi ikke klarer å synliggjøre det mer. Men jeg tenker at verdidebatten i Høyre noe av det mest spennende jeg vet om, fordi at det et reelt spenn mellom de som verdikonservative, som kanskje du kan lene deg litt mer til, og vi som verdiliberale. Mm. Og det ser du veldig tydelig i debatter om for eksempel bioteknologi, som vi skal ha nå på landsmøtet. Det blir veldig spennende. Og du ser det i debatter som kanskje tar utgangspunkt i altså, vår egen historie, religion, verdiutgangspunkt. Mm. Og der det helt klare forskjeller internt i Høyre, og det spennende setter jeg utrolig pris på. Fordi det kun hvis du har litt grann friksjon at du går fremover. Mm. Hvis alle vært helt enige, så hadde vi bare stått på samme sted hele tiden og aldri utviklet oss. Så vi trenger den interne friksjonen, og i Høyre så den sunn. Ja. Du snakket om grunnleggende for deg var å ta vare på individet, eller respektere individets rettigheter, individets frihet. Og da antar jeg også at når vi snakker om frihet, så det da gjerne i den negative tradisjonen, altså for å si det sånn, altså frihet som fravær av tvang vi snakker om. Og så nevnte du også da selvfølgelig behovet for å være pragmatisk, og akkurat når vi kommer til den pragmatismen, så lurer jeg på, altså når vi tenker politisk grunnleggende og prinsipielt, det ikke også flere faktorer enn bare friheten som bør være viktig? Altså et samfunn bygget opp med så mange forskjellige viktige institusjoner, vi har viktige tradisjoner som vi forholder oss til, og så videre. Hvordan ser du på det? Altså frihet er jo ikke, frihet er jo først og fremst en idé. Mm. Det ingen, altså vi kan jo gjerne påstå at vi født frie, men du hadde ikke levd et øyeblikk om ikke noen var der og tok vare på det. Mm. Og de sier jo at det tar en landsby å oppdra et barn, og jeg jo også der, men frihet fordrer ansvar. Mm. Det ikke noe tvil om. Så vi har et ansvar først og fremst om for oss selv, litt som på flyet, altså først må du ta på deg din egen maske før du kan hjelpe andre. Først har du et ansvar for å hvertfall gjøre ditt aller ytterste for å klare deg selv, og så bidra og hjelpe de rundt deg. Det en plikt? Det kan man godt diskutere. Jeg mener at det ikke nødvendigvis det. Din første plikt å ta vare på deg selv. Så har vi tradisjoner rundt oss, men tradisjoner kan både brukes positivt, og det kan være ekstremt negativt. Drar du til Malawi og snakker med unge jenter som blir utsatt for grove seksuelle krenkelser innenfor sin egen stamme, som de kaller da uheldige tradisjoner, så vil jeg si at det der ikke en uheldig tradisjon, men det kalles det. Det overgrep. Mm. Så når man skal snakke om tradisjoner, vi var også veldig tradisjonsbundne på 50-tallet, hvor kvinner var underlagt mannen på mange måter, ikke hadde anledning til å skille seg, ikke hadde anledning til å velge å være mer i arbeid, kunne klare seg selv økonomisk, og da også var helt avhengig av den friheten mannen ga henne. Jeg mener at frihet noe som du eier individuelt. Mm. Og vi ser det også i debatter for eksempel om overvåking. Jeg husker vi hadde den om personvern, så ser vi jo
Ja, der ser vi blant annet det politiske spennet internt til Høyre. Hva teller mest? Trygghet eller frihet? Og der, i for eksempel debatten om EUs datalagringsdirektiv, som var en innføring av en massiv innhenting av data, alle våre elektroniske spor på nettet, som skulle lagres i tilfelle vi gjorde noe gærent, det mente jeg ikke var en god Høyre-ideologi. Og da var det mange i Høyre som mente at nei, trygghet var viktigst, og derfor så skulle vi styrke politiet og gi politiet de virkemidlene de ville ha. Jeg gikk tilbake til prinsippene og tenkte, men hva er egentlig rettsstaten til for? Og hvorfor har vi et politi og et rettsvesen? Jo, det er jo for å sikre enkeltindividets frihet. Så det er litt avhengig av hvor du står, selvfølgelig, hva du lander ned på, men det spennende vil alltid være der. Det er derfor politikk er også så interessant og gøy å drive med. Når det gjelder overvåking, så er vi to helt på linje, så derfor så går jeg heller tilbake til noe annet du sa. For jeg er enig i ditt innfallsvinkel i tradisjoner, og så det er forskjell på tradisjoner. Men hvis du gjennomfører en politikk, som vi snakket om det nemlig i forrige episode her, og det vil si episode 1, for dette er jo episode 2. Så det burde ikke være veldig vanskelig å finne for dere som ikke har hørt den. Men vi snakket om det i forrige episode, nemlig at noe av poenget med den franske revolusjonen var også på å skape et nytt menneske, endre menneske. Og jeg tenker hvis man fører en politikk som bidrar til store, raske normutglidninger, så gjør det også med samfunnslimet. Hva er ditt perspektiv på det? Ja, altså, jeg tenker at det aldri er en god start å begynne kampen for å skape et nytt og bedre menneske med å kappe huet av de du er uenig med, da. Jeg tenker at vi kan jo begynne der, og så er vi enige om at det ikke er en god idé. Altså, konservatismen tar jo utgangspunkt i mer evolusjon enn en revolusjon, men det forutsetter jo at du faktisk endrer deg. Og det er der Edmund Burke kommer inn med endre for å bevare. Og da er vi tilbake igjen til de grunnleggende prinsippene. Hva er det vi egentlig ønsker å ta vare på? Og så kan vi endre det rundt. Og der føler jeg ofte at man misforstår dette med evolusjon. Altså at det skal gå så sakte at vi ikke merker at alt blir umerkelig. I stedet for å identifisere hva er det vi egentlig forsøker å bevare her. Og i Norge for eksempel snakker man om at vi ønsker å opprettholde tradisjoner, men vi ønsker ikke sosial kontroll. Verken over i norske kristne miljøer eller i nye miljøer, som for eksempel vi har sett blant de skamløse jentene. Og det er klart, altså, ja, det er noen tradisjoner som vi ønsker å bevare, men skal vi bevare de positive tradisjonene, så må vi også endre de negative. Jeg pleier å bruke et eksempel på da jeg jobbet i startsiden.no, som jeg gjorde. Altså, vi var Norges største nettside, og vi fikk nye brukere hvert eneste år, og likevel, fordi at vi ikke endret oss kjapt nok, så gikk alle våre konkurrenter forbi oss. Ja. Du må endre for å bevare den posisjonen. Skal Usain Bolt beholde sin posisjon som nummer én i verden, så må han faktisk løpe raskere, eventuelt endre måten han trener på, hva han spiser, og så videre. Så hvis du må finne ut hva er det du faktisk ønsker å bevare, hva er kjernen av ideene og prinsippene dine, og så kan vi gjøre endringer rundt. Og der synes jeg ikke alltid, hverken Høyre eller de som kaller seg liberalister, treffer. Nei, nettopp. Veldig interessant, men helt til slutt så skal vi bare snakke om denne palassrevolusjonen som du har forsøkt å være med på i Stortingssalen. Og, jeg husker veldig godt da du kom inn i Høyre, og det var sikkert noen som oppfattet deg som veldig rebelsk, og du har bakgrunn også, du har vært aktiv i FPU og FRP, og var klart liberalistisk. Og så sitter du nå på Stortinget for Høyre, og så stemmer du jammen meg ned kongen. Du stemmer mot monarkiet. Og da må jeg bare spørre, altså jeg skjønner jo det, du er jo liberalist, men er ikke det en av de tradisjonene som vi faktisk burde ta vare på i Norge?
For det første, Stefan, så stemte jeg ikke mot kongen. Jeg synes kongen en utmerket mann, og jeg synes vi har en flott kongefamilie i dag. Det jeg mot, og det jeg ønsket å stemme for, var jo om man skulle, tiden var inne for om man skulle evaluere om det andre styringsformer som mer demokratiske, og hvor ikke folk kan arve en posisjon i samfunnet som liksom skal være over alle oss andre. Men etter den avstemningen så ble det jo noe bruduljer, og skulle et konservativt parti gå vekk fra nettopp det at vi har monarki, for det første så monarki ganske, det jo ikke nytt i Norge. Vi har vært underlagt konger fra Sverige og Danmark, men da Norge diskuterte hvorvidt vi skulle ha en egen konge før 1905, så var det ikke gitt at Høyre kom til oss å falle ned på nettopp at vi gikk for monarki som styreform. Det var en debatt. Vi var blant annet i møter med andre partier, og dette var det pragmatiske løsningen vi kom fram til for å få de endringene vi skulle ha og kunne løsrive oss i 1905. Så da lurer jeg på, hva tenkte egentlig Høyres representanter i 1905? Var det dette de ønsket? Er dette et godt konservativt ideal, eller er det ikke? Men jeg har hørt gode argumenter for kongen som symbol, som stabilisator, som noe som varer over tid. Jeg er stor fan av serien The Crown, som jeg anbefaler virkelig til alle, for å forstå litt også hva som ligger i ideen, og ikke bare symbolismen i et kongehus, for å representere det evige og alt det. Og det har jeg stor respekt for, men jeg skulle gjerne sett en mer prinsipielle diskusjon rundt. Det kan hende at selve ideen rundt det evige, og selve ideen rundt noe som varer, det burde jo ligge i våre andre institusjoner, som i demokratiet, rettsstaten, og alt det andre som gjør Norge til det er, og legger til rette for hva vi som nasjon. Jo, og det er jeg egentlig, det synes jeg veldig, veldig godt poeng, men syns du ikke det et godt prinsipp også at vi har noe som står hevet helt over politikken, som hevet over våre diskusjoner om fraværsgrense og formuesskatt og aktivitetsplikt for unge sosialhjelpsmottakere, at vi har et felles symbol, en felles institusjon som samler hele nasjonen uansett hvor man står? Du vet hva, jeg synes der kongens tale, der han var ekstremt inkluderende og snakket om nordmenn som både kommer fra Finnmark og Afghanistan, hvor han snakket om at nordmenn jenter som glad i jenter, og gutter som glad i gutter, og gutter som glad i jenter, var fantastisk og inkluderende, og som jeg vet at betydde mye for mange. Men det betyr jo at kongehuset ikke hevet over den daglige politiske debatten. Det betyr at de også griper inn i den. Og vi har jo stadig diskusjoner om hvordan de utøver sin makt, og hvordan de representerer oss. Og det er jo ikke slik at alle føler at de like representative hele tiden. Men jeg tenker at ideen om individet, ideer om frihet, står over alle disse debattene som vi hører til daglig her i Stortinget. Så da forholder jeg meg heller til det. Og så er det hyggelig å se kongehuset i Se og Hør, og mor må sette stor pris på det, og jeg har ikke tenkt å begå noen palassrevolusjon enn så lenge. Men jeg tenker når historien skal skrives om 100 år, og dette her en institusjon vi har lagt vekk, så er det fint at Høyre hadde en representant i 2000, og hva blir nå da? 16? Ja. Som faktisk stemte for å gjøre endringer, og viste at vi var et parti hvor man også hadde de ideene om frihet. Det du sa nå, når denne institusjonen lagt vekt, var det du sa? Det var det jeg sa. Ja, det jeg vedder imot. Heidi Nordby Lunde, tusen hjertelig takk for at du ville komme. Og bare, denne episoden har avslørt til det fulle, til de som ikke visste det fra før, at selv om du flink til å skjule det, så er du akkurat like nørd som alle oss andre. Og så må jeg bare spørre, hva tror du? Blir det noe velgere av dette? På lang sikt så blir det alltid velgere av å ha smarte samtaler, tror jeg. Men spørsmålet ditt er jo heller, blir det noe lyttere av dette? Det får vi se. Tusen hjertelig takk for at du kom. Vi tilbake med ny episode neste uke, og da får vi besøk av ingen ringere enn Kåre Willoch, så følg med.